De venter norsk i forsøyde. Ja, overlærer Arnholm er kommet til byen. De venter ham hit i formiddag. Arnholm? Var det ikke ham, der var huslærer her for en del år siden? Ja, det er derfor vi gjerne vil flagge. Det er vist maler, de. De har måske lyst til at komme ind og kigge på. Mange tak. Hvad så er det? Jeg hedder Lindstrøm. Ballested. Ja, det er fjorden inde mellem halmene. Nå, en mand af fadet måske. Maler, mener de? Nej. Men jeg skal blive billedhugger. Ja, så. Skulpturkunsten er jo også en net og en flat kunst. Har de været længe hos os? En 14 dagers tid. For at nyde badelivets behageligheder måske? Ja, jeg skulle komme med lidt til kræfter. Men det er ikke noget videre farligt. Det er bare lidt sådan trangt pust ned på brystet. I skulle nu tale med en kyndig læge alligevel. Ja, jeg hadde tenkt å spørre doktor Wangel ved leilighet. De har bodd lenge her i byen. I 10 år. Jeg kom her i sin tid med et teaterselskap. Vi kom i finansielle vanskeligheter og blev spredt fra alle vinde. Men jeg blev. Og det har jeg stået med ved. Godmorgen. Nei, godmorgen. Undskyld mig et øjeblik. Kender de familien her? Ikke videre. De skulle kultivere det bekendtskab. Jeg havde tænkt at høre et besøg. Sådan en visit at kalde for. Kan vi bare finde en anledning? Død og plage. Damperne er kommet.
så må jeg ned på hotellet. Måske nogle af de nyankomne har brug for mig. Jeg er nemlig også frisør, skal jeg sige. Det har vist nok sigt, ikke? Ja, man må videre og akklimatisere sig i diverse fag på småstederne. Skulle de nogensinde få brug for noget i forbindelse med frisørkunsten på mad eller sted, så skal de bare spørge efter danselæger på et sted. Danselæger? Ja, eller formand på Hornforeningen, om de vil. Vi har koncert, ja. Farvel. Og de skal da være velkommen. Bolette sa vi hadde våget dem innenfor i dag. Ja, jeg tok meg en frihet og... Har de gått morgentur? Nei, ikke i dag. Har de badet da? Ja, jeg så deres mor der nede. Hvem så de? Deres mor. De så ikke noe til fars båt ute på fjorden? Nei. Han har vært i sykebesøk ute på øene. Her var det da riktig staselig med blomster. Ja, ser ikke fint ut? Som om det var høytidsdag i huset. Det er det da også. Det er visst deres fars bursdag. Nei, mors. Ja, deres mors. Vi skal vel hjem og få dem frokost nå. Ja, jeg skulle være. Du lever visst riktig godt der borte på hotellet. Nei, jeg bor ikke lenger på hotellet. Det ble for dyrt. Nå bor jeg hos Madame Jensen. Hvilken Madame Jensen? Jordmoren. Farvel, Lyngstrand. Siden en gang når de får riktig god tid, og når de har lyst, må de endelig til innom og hilse på far. På den andre. Far? Her har dere meg. Nå, vet dere om Arnholm er kommet? Ja, han kom i natt. Vi har fått bud fra hotellet. Han kom visst hit i formiddag. Ja, det gjør han sikkert. Her er det jo riktig festlig. Ja, synes du ikke vi har fått det riktig pent i stand? Jo. Er vi... Er vi alene i huset? Ja. Hun er nede og... Mor er og bader. Hør. Vil dere virkelig ha alt dette stående sånn hele dagen? Og flagget heist også? Men far da. Du kan da skjønne at vi har gjort det for å overlære Arnholms skyld. Når slik en god venn kommer og hilser på deg. Også han som har vært Bolettes lærefar. Ja, det er meg to fine. Nå, herregud. Det er i grunnen naturlig at vi erindrer henne som ikke lenger er iblant oss. Men allikevel, jeg liker ikke det her. Ikke måten. Dette at vi hvert år... Nå, hva skal man si? Det kan vel ikke gjøres annerledes. Det er han som kommer der. Det er vist overlæreren. Nei, du er mor. Tror du den halvgamle fyren er Arnholm? Jo, som min santen tror jeg ikke det er han. Velkommen, kjære overlærer. Hjertelig velkommen på gamle tomter. Takk, takk. Tusen takk skal de ha. Og der har vi barna. Ja, de to skulle jeg neppe ha kjent igjen. Nei, det tror jeg nok. Å, jo, kanskje Bolette. Jo, Bolette skulle jeg nok ha kjent. Knapp nok. Det er jo også en 8-9 år siden de så henne sist. Ja, her er saktens mangt og meget forandret i den tid. Ja, jeg synes egentlig ikke det. Jo, trærne er vokset opp skillig til. Å nei, sånn er det hydre, så. Ja, og så det naturligvis at nå har du jo to store, gifteferdige døtre i huset. Å, gifteferdig er det vel bare den ene? Nei, hør på far. Skal vi ikke hente litt sodavann og saft? Jo, la oss få sodavann og saft. Og så litt konjakk, kanskje? Skal det være konjakk også? Bare litt, om noen skulle ville ha. Ja, da så. Hilde, gå ned på kontoret med kofferten. Det er da en prektig... Det er to prektige pikebarn som har vokset opp for dem. Ja, synes de ikke det? Helt overraskende med Bolette. Og Hilde også.
Men nu de selv, kjære venn, akter de å bli boende her all deres tid? Ja, det blir visst til det. Her er jeg jo født og båren, som man sier. Her har jeg levet lykkelig med henne som gikk bort fra oss så tidlig. Hun de kjente da de var her sist. Og nå lever jeg her så lykkelig med henne som jeg fikk i stedet. Men ingen barn i deres annet ekteskap? Vi fikk en liten gutt for 2-3 år siden. Men han beholdt vi ikke lenge. Han døde. En 4-5 måneder gammel. Er ikke deres hustru hjemme i dag? Jo, nå må hun visst snart komme. Hun er nede og bader. Det gjør hun hver eneste dag. Hva slags vær er det så her? Hun har vært så merkelig nervøs de siste par år. Som av og til. Jeg blir ikke riktig klok på hva som egentlig er i veien med henne. Men å gå i sjøen, det er liksom hennes liv og lyst. Ja, det kan jeg huske fra før. Ja, de kjenner jo Elida fra den tid de var lærer der ute i Skjoldviken. Jeg traff henne også når jeg var ute på fyret og så til hennes far. Tiden der ute har satt sine dype spor i henne. Folk her i byen kan slett ikke forstå henne. De kaller henne fruen fra havet. Gjør de det? Ja. Snakk med henne om gamle dager, Harnum. Det vil hun ha så godt av. Har de noen grunn til å tro det? Ja, der har vi havfruen. Gudskjelov at jeg ser deg igjen. Når kom du? For en liten stund siden. Men vil du ikke hilse på en gammel bekjent? Velkommen. Unnskyld at jeg ikke var hjemme. Jeg ber. Så festlig små piken har ordnet alt for deres skyld. Er det virkelig for min skyld? Ja, vi staser jo ikke sånn opp til hverdags. Nå må jeg nok snart... Så kvelende het her er. Kom heller hit, her er det minst en slags luft. Men... Ja, Elida, du får nok underholde vår venn alene en stund. Jeg må kle meg om, men jeg blir ikke lenge. Ja, vi skal nok vite å fordrive tiden. Ja, det stoler jeg helt på. Nå, på gjensyn da. Synes du ikke man sitter godt? Jo. Det kalles mitt lysthus. Her sitter jeg for det meste om dagen. Med små pikene? Nei, de holder til på veranda. Og Vangel selv? Han går fra og til. Snart er han her ute hos meg, og snart er han hos barna. Jeg tror alle parter finner seg best ved det. Ja, vi kan jo snakke over til hverandre. Men en gang imellom synes vi har noe å si. Det er lenge siden nå. Ute på fyret, mener jeg. Ja, det er godt og vel 10 år siden de var der ute hos oss. Minst av alt hadde jeg trodd at jeg skulle få se dem igjen her inne som fru Vangel. Nei. Den gangen levet jo ennå små pikenes første mor. Deres riktige mor. Jo, men... Jeg hadde aldri tenkt at dette her skulle komme i stand. Ikke jeg heller. Den gang. Vangel er jo så bra, så hederlig, så god og snill mot alle mennesker. Ja, det er han. Men han må da være himmelvidt forskjellig fra dem. Det er han også. Nå, hvordan kunne... Du må ikke spørre meg, jeg kan ikke forklare dem det. Har de noen gang betrodd deres mann noe om meg? Jeg mener, om det er forgjeves skritt som jeg en gang... At de kan tro noe slikt. Ikke et ord har jeg sagt om det de sikter til. Jeg har bare sagt som sant er at jeg holdt svært meget av dem. At de var den beste og mest trofaste venn jeg hadde der ute.
tack. Men varför skrev de aldrig till mig? Jag tänkte att det kanske kunde göra dem ont att höra från en som inte kunde komma dem i möte som de hade önskat. Det var liksom som att rippa upp en pinlig sensation. Ja, ja, det kan ha rätt i det. Varför skrev de aldrig själv? Jag? Efter ett sånt avslag som det jag hade fått. Har du aldrig siden tänkt på någon annan förbindelse? Aldrig. Jag är förblitt trofast mot mina erindringar. Och låt de gamla trista erindringar fara. Ja, de skulle heller tänka på att bli en lycklig äkte man. Då de gjorde det på jävligt skritt som de sa, då kunde jag inte svara dem andra. Nej, de hade inte ant att by med en gott vänskap. Hela mitt sin var den gång vanstens. Den gång? Men det är omöjligt. Jag tror knappt de kände Vangel den gång. Där kom jag snackar om. Icke Vangel? Men på den tid, där ute på fyret. Jag minns inte ett människa jag kunde tänka mig att de ville fästa dem med. Tror jag nog. För det var så galt alltsammen. Men det är ju nog att de får veta att jag var bundet en gång. Och om det nu icke hade varit bundet, ville då deras svar fallt annorledes ut? Da Vangel kom, fallt ju svaret annorledes ut. Vad ska det så tjäna till att fortälla mig att de var bundet? För det må ha någon att betro mig till. Deras man vet alltså icke något? Jag tillstod från första av att mitt sin hade varit anställd. Mer har han ikke forlangt å få vite, og vi har aldri rørt på det siden. Og det var jo ikke annet en galskap heller, og så gikk de over styr igjen straks. Ja, det vil si. På en måte. Bare på en måte? Ikke helt? Jo. Jo, visst, det er slett ikke sånn som de tenker. Sjekk om besøk. Er det små pikene de ser efter? Oh, nej, det är dem själv, fru Vangel. De har ju gett mig lov till att komma och besöka dem. Ja, visst. De är alltid välkomna. Mange tack. Och då det är fest i huset idag. Nå, det vet jag. Ja, och därför vill jag vara så fri och överräcka fru Vangel den här. Är det inte fest att de säljer deras blomster till hovläraren? Ja, så är blomster. Unnskyld, jag känner inte den främmande herren. Jag kommer i anledning gebursdagen, fru. Så tar det fel. Jag hade ingen födelsedag här i huset idag. Åh, jag trodde inte det skulle vara så hemligt. Vad då? Att det är fruens födelsedag. Min? Jag spurte fröknen varför de startade den upp med blomster och flagg. Och så sa fröken Hilde, jo, för idag är det mors födelsedag. Mors? Ja, när den unge man alltså vet det, fru Vangel. Ja. Har du nu en gång vet det så? Må jag så få lov till att gratulera? Mange tack. Det här med min födelsedag, det skulle egentligen vara en hemlighet. Ja, det skulle inte varit för oss uinvigde. Nej, inte för de uinvigde. Skall så sannolikt inte nämna det till någon levande själ. De ser bedre utenfor. Ja. Og til neste år får jeg jo kanskje komme ned til syne. Så, det får de. Ja, min velgjører i Bergen har lov til å hjelpe meg. Hvordan fikk de fatt på ham da? Jeg har vært i kjøs med et av skibene hans. Så, de har ikke lyst til sjø. Nei, ikke det minste. Men da mor var død, så ville ikke far meg gå hjemme lenger. Lot meg gå til kjøs.
så forliste vi engelske kanalen på hjemreisen, og det var jo godt for meg. Så? Ja, for slik fikk jeg mitt knekk. Ja, dette her for brystet, jeg lå så lenge i iskolde vannet før de kom og berget meg, og så måtte vi begi sjøen. Det var en stor lykke. Synes du? Ja, for knekk er ikke særlig farlig. Nå kan jeg få bli billedhugger, som jeg alltid så gjerne vil. Hva vil de modellere da? Havmenn og havfru? Jeg vil prøve på å gjøre et stort verk. En sånn en gruppe, som vi kaller det. Hva skal den gruppen forestille? Noe jeg selv har opplevet. Ja, hold dem helst til det. Jeg hadde tenkt det skulle være en ung sjømannstid, som ligger og sover så rolig. Drømmegjøren også. Skal det ikke være noe mer? Jo, en figur til en sånn gestalt å kalle for. Det skal være hennes mann, som hun har vært troløs imot mens han var borte. Og han drukner i havet. Drukner? Ja, på sjøreis. Men så har han kommet hjem på likeverket. Og nå står han der og ser på henne. Han skal stå så drivende svårt at de drar henne opp av sjøen. Forunderlig. Han ser det lyslevende for meg. Men de sa jo det skulle være noe som de hadde opplevd. Ja, opplevd dette her. På en måte. Opplevet at en død mann... Ja, dette må jo være noe for dem. Noe med havstemning i. Hvem var det? Jo, vi skulle seile hjem fra en by de kaller for Halifax. Men så måtte vi legge båsmannen efter oss på sykehuset der. Så fikk jeg påmeldt at en amerikaner i stedet. Denne nye båsmannen. Amerikaner? Ja. Han fikk en dag lånt hos kapteinen en bok av gamle aviser som han støtt og stadig leste i. Han ville lære seg norsk, sa han. Så? Så var det en kveld i overhendig vær. Jeg var litt klein av meg og lå til køys, og båsmannen hadde forstuet foten sin. Så satt han der i lugaren og bladde etter lange landet. Så best som han sitter, så gir han liksom et brøl ifra seg. Og han er kvit i ansiktet. Og så gir han seg til å mase og knase bladet sammen og plukke det i tusen små stykker. Men det gjorde han så ganske stille. Sa han ingenting? Ikke straks. Men litt efter sa han liksom til seg selv, giftet seg med en annen mann mens jeg var borte. Sa han det? Hva skjedde så mer? Jo, så kommer dette her underlige som jeg aldri i verden skal glemme. Og han la til, ganske stille det også. Men min er hun, og min skal hun bli. Og meg skal hun følge om jeg så skal komme hjem og hente henne som en druknet mann fra Svartesjøen. Og det sa han med slik makt, at det syntes han måtte være mann for å gjøre det også. Jeg vet ikke noe om hvor det er blitt av den mannen. Nå, han er vist ikke mer i livet. Vi forliste jo bak efter. Jeg kom i livbåten med kapteinen og fem andre. Styrmannen gikk i lettbåten, og i den var amerikaneren og to mann til. Fra dem har man ingenting hørt si. Ingen verdens ting. Men nettopp vil jeg prøve å gjøre et kunstverk av det. Den troløse sjømannskonen, og så hevneren som har druknet, men som allikevel kommer hjem fra sjøen. Jeg kan se det så levende for meg. Det kan jeg også. Her er så kvelende lommet. La oss gå litt til vann. Jeg får nok si takk for meg. Det skulle bare vært lite besøk for fødselsdagens skyld. Som det vil. Farvel. Og takk for blomstene. Takk for blomstene. Jeg ser nok at dette gikk til hjertet. Men det er jo ikke annet enn de måtte være forberedt på. Forberedt? Ja, jeg synes det. Forberedt på at noen kunne komme igjen? I all verden. Er det den forstyrrede billedhuggerens skipperhistorie? Han er kanskje ikke så forstyrret. Er det dette snakk om den døde mannen som har rystet som sagt? Jeg trodde de pintes fordi de i lønn feires familiefest i huset. At deres mann og hans barn lever et erindringsliv som de ikke har del i. Jeg har ingen rett til å kreve min mann helt alene for meg.
Men det synes jeg da de måtte ha. Så lever vi oss i noe som de andre står utenfor. Er de sanne forstå? De holder egentlig ikke av deres mann. Ja. Jo, hele mitt sinne er kommet til å holde av. Det er jo det som er så forferdelig, så utenkelig og uforståelig. Se så, her har dere meg, frank og fri. Ja, nå skal det smake å få seg et godt glass kjølende, Philip. Skulle vi ikke sette oss inn i havstuen? Nei, så deilige blomster. Hvor har du fått dem fra? De sier fått av Lyngstrand, min kjære Hilde. Har han vært her nå igjen? Ja, han kom med disse her i anledning til fødselsdag. Det beste! Ja, ser du, jeg skal si deg... Kom, så setter vi mine blomster i vann, sammen med de andre. Takk, takk. Jeg vil også være med og gjøre stas på mors fødselsdag. Hun er da snill allikevel. Apekatt streker. Hun bare later som for å tekkes far. Langsomt til bakkene. Fjellet han kryper oppover. Du vet jo hvor dårlig han er. Jeg tror det er svært farlig. Ja. Han var jo hos far i eftermiddag. Det er noe med lungene eller noe slikt. Han blir ikke gammel, sa far. Da var han det. Akkurat som jeg har trodd. For Guds skyld. Ikke la deg merke med noe. Har Hans fått kravlet seg? Hans. Synes du ikke du kan se på ham at han heter Hans? Har de fått en parasoll også nå? Det er deres mor. Hun sa jeg skulle bruke den som stopp. Er de der nede ennå? Ja. Deres far gikk inn i bevertningen, og de andre hører på musikken. De er nok svært trøttene. Ja, jeg... Synes nesten det er liksom noe trett av meg. Vet du at det skal være dans nede på musikkplassen? Ja. De synes vel det er morsomt å danse? Hilde, la meg få puste ut. Jeg vil gjerne danse. Bare jeg kunne. Har de aldri lært det? Nei. Men det var ikke det jeg mente. Jeg kan ikke få brystet. Ah, for dette her knekket som de sier de har. Ja.
Er de svært bedrøvet fordi de har det knekket? Nei, jeg kan ikke si det, for alle blir så snille og vennlige og så godgjørende, spurte. Ja, og så er de jo slett ikke farlige heller. Nei, ikke det minste. Det forstår jeg på deres far også. Og så går det jo over straks de kommer ut og reiser. Ja, ta det over. Se her. Å, tusen takk, det er alt for snilt. Der kommer de. Bare de vet hvor de skal bøye av. Å nei, nå går det galt. Jeg skal ned og vise deg. Nei, det er ikke verdt. Ja, de blir jo bare så trette igjen. Å, nedover går det glatt. Ja, nedover, ja. Nå hopper han altså, og tenker ikke på at han skal oppover igjen. Stakkar. Slingstrand fridde til deg. Ville du ta han? Er du blitt gal? Hvis han ikke hadde hatt dette her knekket, og ikke så snart skulle dø, ville du så ta han? Jeg synes det var bedre du tok han. Nei, så men. Han eier jo ikke et grann. Han har ikke engang det han selv skal leve av. Hvorfor gir du deg da så meget av med ham? Det er bare for det knekket. Jeg har slett ikke merket noe til at du ynker ham for det. Det gjør jeg ikke heller. Men jeg synes det er så fristende. Fristende? Å se på han. Og få han til å fortelle at det ikke er farlig. Og at han skal få reise utenlands og bli kunstner. Alt det går han og tror på. Og er så sjelefornøyd, så. Og så blir det ikke til noe likevel. For han får ikke leve så lenge. Det synes jeg er så spennende. Nå, endelig. Arnholm liker nok ikke å stige til værs. Håret begynner å falle av han. Og så har han rynker ved begge øynene. At du kunne være så forelsket igjen den gang han gjeste med deg. Ja, kan du skjønne det. Jeg husker jeg gråt mine modige tårer fordi han hadde sagt at Bolette var et stygt navn. Der, se der, du. Nå går fruen fra havet og prater med han. Ikke med far. Jeg undres på om ikke de to har et godt øye til hinanden. At du skulle skamme deg, skulle du. Nå var det blitt så godt imellom oss. Å nei, du. Det blir aldri godt imellom oss og henne. For hun passer slett ikke for oss. Og ikke vi for henne heller. Hva skulle far trekke henne inn i huset for? Det skulle ikke undre meg om hun ble gal for oss en vakker dag. Hennes mor ble jo gal. Hun døde som gal, det vet jeg. Der ute ligger det. Der ute ligger havet. Storartet, praktfull utsikt. Ja, vi har sagtens aldri vært her oppe før. Nei, aldri. I min tid tror jeg at det var fremkommelig. Ikke en fotsti enda. Borte på Roskollen er det enda mer storart å se utover. Skal vi kanskje gå dit bort, Elida? Nei, takk ikke. Men gå dere andre. Ja, da blir jeg hos deg. Har de lyst til å gå med oss, herr Arnholm? Ja, gjerne. Nå er det lagt vei dit opp også. Å ja, god bred vei. Så bred at to mennesker rundelig kan gå arm i arm. Skal vi to prøve om hun sier sant? Skal vi også? Under arm? Ja, hvorfor ikke? Gjerne for meg. Dette er da riktig løyelig. Løyelig? Ja, for det ser jo akkurat ut som om vi var forlovet. De har vist aldri promenert med en dame under armen før. La oss snakke litt sammen. Om hva? Om deg. Og om vårt forhold. Elida, det kan ikke bli ved sånn. Hva skulle komme i stedet, mener du? Full fortrolighet. Samliv mellom oss, som før. Jeg tror jeg forstår deg. Det gjør du ikke. Si ikke at du forstår. Og jo. Skal du kunne føle deg trygg og lykkelig,
så må det være et helt og fullt forhold. Du er ikke skikket til å være en manns annen hustru. Nå står det klart for meg. Barnas minnefest. Du så i meg en slags medskyldig. Nå ja, en manns erindringer kan jo ikke utslettes. Ikke mine i alle fall. Jeg vet det. Men du tar feil. For deg står det nesten som om barnas mor var levende ennå. Du tror at mitt sinn er delt mellom deg og henne. Den tanken opprører deg. Derfor er det at du ikke lenger kan, eller ikke lenger vil, leve med meg som min hustru. Nå har jeg endelig sett inn i det. Helt til bunns. Helt til bunns? Jeg tror bare ikke det. Jeg vet godt at det er mer. Vet du at det er mer? Ja. Fjellene her trykker og tynger deg. Her er ikke lys nok. Ikke vi himmel nok. Nei. Natt og dag. Vinter og sommer er den over meg. Lengselen efter havet. Derfor skal du få komme hjem igjen. Vi flytter. Ut til det åpne havet. Tenk aldri på det. Du kan aldri leve lykkelig. Noe annet sted enn her. Tror du jeg kan leve lykkelig her? Uten deg. Men jeg er jo her. Og jeg blir her. Du har meg. Har jeg deg, Elida? Her har du alt det du lever og ånder for. Vi får gå med det som det kan. Vi flytter. Jeg tror du vi ville vinne ved det? Du ville vinne sunnhet. Fred i sinnet igjen. Knapt nok. Og du selv da? Hva tror du vel du ville vinne? Jeg ville vinne deg igjen. Men det kan du ikke. Nei. Det kan du ikke. Det er jo nettopp det forferdelige. Går du med slike tanker, så er det ingen annen redning for deg enn bort herfra. Og det er jo før jo heller. Nei, så får jeg himmelens navn si deg alt like ut. Som det er. For å lykke skal du ikke gjøre det for min skyld. Når det ikke kan hjelpe oss allikevel. Du kom ut til meg på fyret den gangen. Spurte om jeg kunne og ville tilhøre deg. Da snakket vi så åpent om ditt første ekteskap. Det hadde vært så lykkelig, sa du. Det var det også. Det tror jeg nå. Det er ikke derfor jeg nevner det nå. Men jeg på min side var også oppriktig mot deg. Jeg sa at jeg en gang hadde holdt av en annen. At det var kommet til en slags belovelse mellom oss. En slags. Ja, noe sånt. Det var det så kort han reiste. Og så gjorde jeg det siden forbi. Men hvorfor ripper du opp i dette her? I grunnen kom det jo slett ikke meg ved. Og jeg har jo heller aldri sagt meg som spurte om hvem han var. Nei. Du er alltid så hensynsfull. Nå. Jeg kunne jo så omtrent si meg navnet selv. Navnet? Ute i Skjoldviken og der omkring var det jo ikke så mange å gjette imellom. Det var vel bare en eneste. Jeg tror visst at det var Arne. Ja, var det kanskje ikke... Nei. Ikke det? Ja, da står unektelig min forstand stille. Kan du huske at en gang senhøstes kom inn et stort amerikansk skip til Skjoldviken? Ja, det var der ombord at i en morgen fant kapteinen drept i garuten. Jeg var selv ute og obduserte like. Ja, det var vel det. Understyrmannen var nok den som hadde drept ham. Det kan ingen si, for det kom aldri opp. Hvorfor skulle han ellers gå og drukne seg som han gjorde? Han druknet seg ikke. Han reiste oppover med nordfarer. Hvordan vet du det?
Jo. För det med den understyrmannen. Jag har varit förlovad. Vad är det du säger? Ja. Sån är det. Det var mamma. Men Elida, gå hem och förlova sig med en... med ett vilt främre människa. Vad heter han för något? En gång kallade han sig Frimon. Senare i breven här. Alfred Johnston. Vad vet du ellers om honom? Bara att han gick tidigt till sjöss. Och att han hade fart på långa resor. Ellers ingenting? Vi kom aldrig till att snacka om sånt. Men... vad snackade du idag om? Mest om havet. Om havet? Om storm och still. Om mörka nätter på havet. Havet på glittrande solskinsdagar snackade vi också. Men mest om valen. Och springande. Och selen som ligger ute på stjärnen i middagsvarmen. Och måken. Och örn. Och alla de andra sjöfåglarna. Både sjöfuglen och sjötyrna var i släkt med han. Och du själv? Jag syntes nästan jag kom i släkt med dem med oss. Ja. Och så förlovade du dig med han? Ja. Han sa att jag skulle göra det. Skulle? Hade du då ingen vilje själv? Ikke når han var inne. Kom du ofte sammen med ham? Ikke ofte. En gang var han ute og så sammen i fyrtårnet. Da ble jeg kjent med ham. Så trapp vi hverandre en gang i dag. Kommer detta upp med kapten och så måtte han rejsa. Det var tidlig grålysning. Jag fick en sedel från. Jag skulle komma ut till han på Brattholmen. Jag skulle komma strax, han ville snacka med mig. Och du gick? Ja. Jag kunde kanske inte se. Och så fortalte han mig att han hade stuckit ner kapten. Om det. Det sa han selv. Like ut. Ja. Men han har bare gjort det som rett og riktig var, sa han. Og du trodde han? Ja. Men reise mot han. Men da han skulle si farvel, så tok han opp en nøkkelhank. Og en ring han alltid bar. Av meg tok han også en liten ring jeg hadde. Och så sa han att nu skulle vi två vi oss sammen till havet. Och så kastade han nyckelanken med ringen så långt han kunde. Ut i dyp. Och du gick med på det? Jag syntes det var som det skulle vara.
Men gudskjelov, så reiste han. Og da han vel var borte? Ja, jeg kom snart til besinnelse igjen. Skjønte hvor meningsløst det hadde vært alt sammen. Du nevnte brev. Du har altså hørt fra ham? Ja. Først et par linjer fra arkangelsk. Han skrev han ville til Amerika og oppga hvor jeg kunne sende svar. Gjorde du det? Straks. Jeg skrev naturligvis at alt måtte være forbi mellom oss. At han ikke skulle tenke på meg mer. Og at jeg aldri mer ville tenke på ham. Skrev han allikevel igjen? Ja, han skrev igjen. Og hva svarte han? Ikke et ord om at jeg hadde brutt meg. Han skrev ganske rolig at jeg skulle vente på ham. Når han kunne ta imot meg, så skulle jeg få vite det også. Skulle jeg komme til ham straks. Vil altså ikke slippe deg? Nei. Jeg skrev til ham igjen. Det samme som før. Eller enda sterkere. Og så ga han seg da? Å nei. Han skrev som om jeg slett ikke hadde brutt med ham. Så skjønte jeg at det var nytteløst. Siden skrev jeg aldri mer. Og hørte heller ikke fra ham? Jo, tre ganger. En gang fra Kalifornien. Og en gang fra Kina. Siste brevet var fra Australien. Da skrev han at han ville til gullmine. Siden har han ikke latt høre fra seg. Den mannen har hatt en uvanlig makt over deg. Men det må du ikke tenke mer på. Nå er det jo for lengst forbi. Nei, det er ikke forbi. Det vil aldri bli forbi. Aldri dette livet. Vil du dermed si at du innerst inne aldri har kunnet glemme den fremmede mannen? Jeg hadde glemt han. Så var det som om han kom igjen. Det var omkring 3 år siden. Kanskje mer. Mens jeg gikk og ventet på henne. Nei, går dere å vandre her ennå? Ja, vi for vår part skal altså med ned og danse. Godt, vi kommer snart, vi også. Kom da, Hans. Oh, vent et øyeblikk. Skal de også danse? Nei, jeg tror ikke jeg tør. Det beste er forsiktig. Hvor lenge kan det være siden de gjorde den reisen? Den reisen de fortalte om. Det er godt og vel 2 år siden. 3 år siden. 3 år, altså. Eller litt mer. Vi forliste i mars. Ikke la meg oppholde dem. Gå de. Men ikke dans. Nei, bare se på. Hvorfor spurte du ham ut om den reisen? Johnson har vært ombord. Det er jeg ganske viss på. Han fikk vite at jeg hadde giftet meg med en annen. Og så i samme stund kom det over meg. Redselen? Ja. Plutselig ser jeg ham lys levende foran meg. Eller egentlig litt til siden. Han ser aldri på meg. Han bare er der. Hvordan ser han ut? Om deg sov sist. For 10 år siden? Ja. Aller tydeligst ser jeg hans prysnål. Med en stor blåhvit perle. Den perlen ligner et fiskeøye. Det liksom stirrer på meg. I Guds navn. Du er sykere enn jeg trodde. Sykere enn du selv vet av. Ja. Hjelp meg om du kan. Jeg kjenner at det trekker seg mer og mer sammen om meg.
Slik har du gått her i over 3 år, uten å betro deg til meg. Ja, det kunne jeg jo ikke. Ikke funnet ut at det er nødvendig for din egen skyld. Hadde jeg betro deg alt dette før, så måtte jeg også ha betro deg. Det er utsikkelig. Nei, så ingenting. Bare en ting til, og så ikke mer. Hvordan skal vi forklare oss dette? Gåtefulle med barnets øyne. Velsigne deg. Jeg forsikrer deg at det bare var innbildning. Barnet hadde akkurat samme slags øyne som andre normale barn. Nei, det hadde ikke det. At du ikke kunne se det. Barnets øyne skiftet farve efter sjø. Når fjorden lå i solskinnstille, var barnets øyne der ute. I stormvær også. Jeg så det nok, om du ikke så det. Jeg har sett slike øyne en gang før. Hvor? Ute på Brattholmen. For 10 år siden. Barnet hadde den fremmede mannens øyne. Jeg forstår det vel hvorfor jeg aldri mer vil. Aldri mer tør å leve med deg som din hustru. Hva skal jeg så gjøre? Kjære doktor, som lege må de vite det bedre enn jeg. Om du bare visste hvor vanskelig det er for en lege å dømme riktig om en syk som man får så av. Og dette er jo ikke noen alminnelig sykdom heller. Hvordan har hun det? Jeg var nettopp oppe hos henne, og da virket hun ganske rolig. Men bak alle hennes stemninger ligger det noe som det er nærmest umulig å komme på det rene med. Og så er hun jo så foranderlig. Så uberegnelig. Så plutselig skiftende. Ja, det følger vel av hennes sykelige sinnstilstand. Ikke bare. Det er henne medfødt. Elida hører til havfolket. De der ute ved det åpne havet er liksom et folk for seg selv. Det er nesten som om de levet havets eget liv. Det er bølgegang, ebbe og flo også. Både i deres tanker og fornemmelser. Og så lar de seg aldri omplante. Det var en forsyndelse mot Elida å flytte henne hit. I grunnen visste jeg det også. Men jeg holdt jo så av henne. Tenkte først og fremst på meg selv. Så rent uforsvarlig egenkjærlig var jeg den gang. En hver mann er visst litt egenkjærlig under slike omstendigheter. Jeg har vært til siden også. Jeg burde gjort mitt beste for å utvikle og klarne hennes tankeliv. Men det er det dessverre aldri blitt noe av. Jeg har ikke hatt fremferd til det. For jeg
ville jo helst ha henne slik som hun var. Men så ble det jo verre og verre med henne. Jeg gikk her og visste ikke hva jeg skulle finne på. Derfor skrev jeg til dem og ba dem komme til oss. Jeg trodde Helidas hjerte hadde hengt ved dem en gang. Og at det hang ved dem ennå. At det kanskje ville gjøre henne godt å se dem igjen. Det var altså deres hustru. De mente da de skrev at de gikk inn og ventet på meg. Kanskje lengtet efter meg. Ja, hvem ellers? Nei, nei, de har rett. Jeg forstod det ikke. Nei, jeg var jo rent på villspor. Og de sier om dem selv at de er egenkjærlige. Jeg syntes ikke jeg turde vrake noe middel når det kanskje kunne lette hennes sinn en smule. Uff, der kommer han. Hvem kommer? Din overlærer. Min? Ja, min er hans kvandrer. Kom da, han. Sitter de så alene, de? Er ikke deres mor her nede? Nei. Hvordan står det til med henne? Jeg vet ikke. Jeg glemte å spørre. Hva er det for bøker de har her? Det ene er en plantelære, den andre en jordbeskrivelse. Leser de gjerne den slags? Ja, jeg kan få tid til det, så. Jeg må jo ta meg av husstellet. Men deres mor, deres stemor, hjelper ikke hun da? Nei. Jeg måtte jo stå for det de to årene far var alene. Så har det blitt slik siden også. Men like stor leselyst har de fremdeles. Ja. De vil jo gjerne vite litt beskjed om verden. Her lever vi jo så helt utenfor alt. Da jeg leste med dem, sa deres far ofte at de skulle få lov til å studere. Stakkars far, han sier så meget. Når det kommer til stykket, så... Det er ikke noen riktig fremferd til far. Nei, dessverre, det er det rett i. Men har de snakket med ham om det? Sånn alvorlig? Nei. Ja, men det skulle de, før det blir for sent. Hvorfor gjør de ikke det? Og det er vel ikke fremferd i meg heller, kanskje. Det er visst noe jeg har efter far. Så har jo far så liten tid til å tenke på meg og min fremtid. Slikt noe skyter han litt helst ifra seg. For han er jo så opptatt av Elida. Jeg mener at han og min stemor, de... Desto bedre om de så til å komme vekk. Ja, jeg må tenke på meg selv også. Prøve å komme inn i en eller annen stilling. Når far en gang faller fra, så har jo jeg ingen. Stakkars far. Jeg gruer for å reise fra ham. For fars egen skyld. Men deres stemor da, hun blir jo hos ham. Ja. Hun er jo ikke skikket til alt det som mor hadde sånt godt grep på. Det er så mangt den her ikke ser. Som hun kanskje ikke vil se. Eller ikke bryr seg om. Jeg vet ikke. Stakkars far. Han er svak på mange måter. Og hun er så helt ute av stand til å støtte ham. Det er han visst forresten selv noen skyldig. Hvordan det? Far vil nå alltid sette glade ansikter rundt seg. Det skal være solskinsvær i huset, sier han. Derfor er jeg redd han gir henne medisin som hun slett ikke har gått av. Tror de det? Ja, for hun er så underlig iblant. Men det er da urimelig at jeg skal bli ved med å gå her hjemme. Jeg har da plikter mot meg selv også. Ja, har du gjort å spasere? Ja. En lang, herlig tur med vogn. Nå skal vi ut og seile.
Hva er det for et skip? Det er det store øyeblikket. Det skal lenger innover i fjorden. Og så utover igjen. I morgen. Ut på det åpne havet. Tenk å få være med. Har de aldri fått gjøre noen større sjøreise, fru Vangel? Bare sånne små farter her inne i fjorden. Å nei, vi får nok ta til takke med landjorden. Nå, der hører vi også egentlig hjemme. Jeg tror jeg slett ikke at vi har. Det er så menneskene fra først, da. Skal det vende seg til å leve sitt liv på hav? I havet, kanskje. Så hadde vi nå vært ganske annerledes fullkomne vi er. Både bedre og lykkelig. Jeg har mange ganger talt med Vangel om dette. Ja, og han... Han mener at det kunne nok være. Nå, la gå. Men skjedd er skjedd. Vi er at en gang for alle kommet på gal vei og er blitt... Landdyr i stedet for havdyr. Det er for sent å rette på feilen. Hva sier din sørgelig sånn? Jeg tror menneskene aner noe som ikke ser. For å bære på det som på en hemmelig anger og sorg. Jeg har ikke inntrykk av at menneskene er så svært tungsindige. Jeg synes tvert imot at de fleste ser livet lyst og lett. I stille, ubevisst glede. Anna. Den gleden. Den er som gleden over de lange, lyse sommerdøgn. Den bærer minnelsen om kommende mørketid over seg. Og det kaster sine skygge over menneskegleden. Liksom drivskyen kaster sin skygge over fjorden. Der lå den så blå og blank og så med. Du skulle ikke gi deg av med slike triste tanker. Det er dumt av meg. Hvorfor kommer ikke Vang? Han lovte meg det. Men han har visst glemt. Å kjære, kan ikke de prøve å finne han sånn? Jo, gjerne. Si at han må komme straks. Nå kan jeg ikke se ham. Ikke se ham? Når han ikke er til stede, så er det ofte som jeg glemmer hvordan han ser ut. Og så er det som om jeg mister ham. Jeg blir med dem. Jeg er redd han er ombord i skibet. Vel? Ja, han pleier å si om det er bekjente med. Og så er det jo restaurasjon ombord. Velmøtt, Lida. Å, kjøre, kommer du endelig? Ja, endelig en gang. Hvem er de? Søker de noen her? Det kan du vel forstå. Hvem ser de efter? Ser du väl efter dig? Begynner du då ändligen att dra känsel på mig? Jag kände dig strax, säger Lida. Säg inte sånt på mig. Jag är inte rädd. Jag gör det inte nu. Vad vill du med? Jag lovade ju att komma så snart jag kunde.
kom aldri mer hit. Jeg har skrevet at alt var oppi mellom oss. Jeg ville komme til deg før, men det kunne jeg ikke. Nå kunne jeg det endelig. Hva det du vil med? Jeg er kommet for å hente deg. Hente meg? De må jo vite at jeg er gift. Det vet jeg. Og likevel har de kommet for å... for å hente meg. Vil du kanskje ikke? Se ikke sånn på meg. Jeg spør om du ikke vil. Jeg hverken vil eller kan. Jeg tør ikke heller. Rør meg ikke. Kom ikke hit til meg. Du må ikke være så redd for meg. Bare ikke redd. Elida? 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 Reis meg, om du kan. Elida? Elida, i Guds navn. Ser han ikke. Hvem er de? Kjenner du ham, Elida? Ja, om du vet. Hva kan de ville, min hustru? Ja, de vet vel at fyrvokterens datter er gift for lenge siden. Det har jeg visst i over 3 år. Hvordan fikk de vite det? Jeg var på vei hjem til deg. Så kom jeg over en gammel avis. Og i den stod det om vielsen. Vielse? Det med ringen. Det var jo også en vielse. Hadde du glemt det? Ikke se sånn på meg. Når de nå kjenner forholdene, hva har de egentlig her å gjøre? Jeg hadde lovet til Ida å komme så snart jeg kunne. Og hun hadde lovet å vente på meg til jeg kom. Han slipper meg aldri. Har hun fortalt dem om ringene? Vi var enige om at det skulle gjelde så godt som en vielse. Jeg vil ikke høre det, jo. Se ikke sånn på meg. De må jo være forstyrret. Hvis de tror de kan bygge noen rett på slike barnestreker. Nei, det er sant. Noen rett i den meningen som de tar det. Det har jeg jo slett ikke. De tror da vel aldri at de kan ta henne fra meg med makt. Mot hennes egen vilje. Vil Lida være med meg, så må hun reise frivillig. Frivillig? De må jo være sinnsforvirret. Gå deres vei. Det er på tide å gå ombord igjen. Ja, Elida. Jeg har holdt det ord jeg ga deg. Og så får du betenke deg til i morgen. Her er ingenting å betenke. Kom dem av sted. Nå drar jeg inn over i fjorden. I morgen kommer jeg igjen. Du får vente på meg her. Kom aldri mer igjen. Gå opp i huset, Elida. Og skulle du bli til sinn, så følg med over havet. Så får du holde deg reiseferdig. For reiser du ikke med meg i morgen, så er det hele forbi. Forbi? For bestandig. Du kan aldri gjøre sånn igjen. Du får aldri se meg mer og aldri høre fra meg heller. Da er jeg som du, og borte fra deg, for bestandig. Tenk altså nøye over hva du gjør. Farvel. I morgen kommer jeg og henter deg. Frivillig skulle jeg reise med ham. Nå er han borte. Og du får aldri se ham mer. Han kommer jo igjen i morgen. La ham komme. Deg skal han i alle fall ikke møte. Tro aldri at du kan hindre ham. I morgen, sa han. Eller aldri.
kan finne på å komme igjen, så står det i vår makt å gjøre ham uskadelig. Kan du ikke få fred for ham på annen måte, så skal han bøte for drapet på kapteinen. Nei, vi vet ingenting om det drapet. Ingenting. Men han har jo selv tilstått det for deg. Sier du noe, så nekter jeg alt. Ikke spør ham inn. Han hører til på det åpne havet. Se, der går den store engelsk inn over fjorden. Frue, vi har sett amerikaneren. Jeg så ham, jeg også. Hvor kjenner de den mannen fra? Jeg har fart til kjøs med ham. Jeg trodde han var druknet. Han har vist kommet hjem for å hevne seg på sin troløse sjømannskone. Tenkte han vil bruke ham til å lage et kunstverk av. Jeg begriper ikke et ord. I morgen, altså. Og så aldri mer. Den makt som denne fremmede mannen har over henne. Det burde være sider ved den sak som ikke lar seg forklare. Noe i og for seg uforklarlig, mener jeg. I alle fall inntil videre. Men tror de da på sånt? Jeg hverken tror eller benekter. Jeg bare vet ikke. Men si meg, denne hennes uhyggelige påstand om at barnets øyne... Det med øynene tror jeg ikke på. Det må være innbildning av henne. La de merke til mannens øyne i går. Ja, visst gjorde jeg det. De fant ikke noen likhet. Herregud! Elida hadde jo snakket om denne likheten i forveien. Jeg vet slett ikke om jeg var i stand til å se uhildet på ham. Nei, nei. Men så det annet da. At angst og uro kom over henne nettopp da denne fremmede var på hjemreisen. Det kom alldeles ikke så plutselig som hun påstår. Ikke det? Nei. Det har vært spor og tegn å påvise lenge før den tid. Om de nå kunne beslutte dem til å skifte oppholdssted. Flytte. Hun vil ikke. Hun tror ikke det ville være noen nytte i det. Og det har hun kanskje rett i. Og dessuten synes jeg nesten ikke jeg kan forsvare for små pikenes skyld å flytte ut i en havkrok. De må jo leve på et sted hvor i det minste er noen utsikt til å få dem forsørget en gang. Forsørget? Tenker de allerede på det? Jeg må da tenke på det også. For Olette behøver de kanskje ikke å være så bekymret. Jeg undres hvor hun... hvor de er gått hen. Kjenner de noe nærmere til den unge mannen? Hva er det han heter? Lyngstrøm? Nei, slett ikke. Synes de om at han går og driver som eget med små pikene? Gjør han det? Det har jeg ikke lagt merke til. Slik burde de da ha et lite øye med. Synes jeg... Skal de også tegne? Ja, når jeg har mønster for meg. Ikke ellers? Nei. Så er det ikke riktig kunst. Nei, vi er så håndferdige. Men kanskje de kunne lære kunst? Når jeg ikke har anlegg? Jo, hvis de kunne få være sammen med en ekte kunstner. Tror du jeg kunne lære av ham? Ikke lære på alminnelig måte. Det ville komme over dem, litt efter litt. Som ved et underverk. Har de tenkt nærmere... Jeg mener, har de tenkt alvorlig over ekteskapet? Nei. Ja. Så? Jeg tenker ofte over slike ting. Mest over ekteskapet. Og så har jeg jo lest om det i atskillige bøker også. Jeg tror ekteskapet må være liksom et slags underverk å regne for.
At kvinnen så efterhånden forvandler seg til å bli sin mann lik. For hans interesser, mener jeg? Ja, nettopp. Men hans evner da? Hans anlegg og ferdigheten? Ja, kanskje det også. Så alt det en mann har lest eller tenkt seg til, det skulle kunne gå over på hans hustru? Det også, ja. Litt etter litt. Kanskje en mann kunne bli sin hustru lik? En mann? Nei, det kan jeg ikke tenke meg. Åh? Nei, en mann har jo et kall å leve for. Det som gjør en mann så sterk, han har et livskall, han... Hver eneste en? Nei, jeg tenker noe mest på kunstneren. Synes det en kunstner skal gifte seg? Ja, finner han noen han holder av, så? Jeg trodde han skulle leve bare for sin kunst. Men det kan han ha godt selv om han gifter seg. Men hun han gifter seg med, da? Hva skal hun leve for? Hun skal også leve for hans kunst. En kvinne må da føle seg så lykkelig ved det. Og hjelpe ham til å skape dette arbeidet for ham ved å være om ham og hygge for ham og pleie ham godt. Det måtte da være så deilig for en kvinne. Når jeg nå en gang er borte, og det er jeg jo snart. Begynner jeg ikke å tro noe så trist? Det er ikke så trist. Hva? Jeg reiser jo om en måneds tid til syden. Å, sånn. Vil de da en gang imellom tenke på meg? Ja. Lover de meg det? Ja, det lover jeg. Hellig og dyrt. Hellig og dyrt. Og hva skal det være til? Det fører visst ikke til noen verdens ting. At de kan si det? For meg ville det være så deilig å vite at de gikk her og tenkte på meg. Og hva så da? Ja, det vet jeg jo ikke riktig. Ikke jeg heller. Åh, det kunne vel skje et eller annet underverk. Og så om noen år, når jeg kommer hjem igjen som berømt billedhugger. I gode kår. Der kommer overlæreren. Holder de av for deres gamle lærer? Jeg mener, synes de godt om ham? Ja, han er alltid så hjelpsom når han kom. Er det ikke underlig at han ikke har giftet seg? Han er jo velhavende, sier de. Det er ikke så lett å finne noen som vil ha ham. Han har jo vært lærer for nesten alle de unge pikene han kjenner. Hva så? Herregud, man gifter seg, det er ikke med en som har vært ens lærer. Det var egentlig en stor ulykke for oss begge at nettopp vi to skulle komme sammen. Hva er det du sier? Jo, og det kunne ikke bli annet enn ulykke. Ikke efter den måten vi to kom sammen på. Måten? Det nytter ikke lenger at vi går her og lyver for hverandre. Lyver vi? Ja. Eller skjule sannheten i alle fall. For sannheten er jo den at du kom og kjøpte meg. Kjøpte? Sier du kjøpte? Og jeg slo til. Solgte meg til deg. Du kunne ikke lenger bære tomheten i ditt hus. Du så deg om efter en ny hustru. Altså en ny mor for barna? Ja, kanskje det også. Skjønt, du visste jo slett ikke om jeg døde til det. Du hadde jo bare sett meg et par ganger. Og så fikk du lyst på meg. Og jeg stod der, hjelpeløs og helt alene. Det var jo rimelig at jeg slo til da du kom og tilbød deg å forsørge meg for livstid. Det stod så visst ikke for meg som en forsørgelse. Jeg spurte deg ærlig om du ville dele med meg og barna det lille jeg kunne kalle mitt. Det gjorde du. Men jeg skulle ikke tatt imot. Ikke for noen pris. Ikke solgt meg selv. Heller det usleste arbeidet. Heller de fattigste kår i frivillighet. Og efter eget valg. Har de 5-6 år vi har levet sammen vært så helt uten verdt for deg? Det liv vi to lever er i grunn ikke noe ekteskap. Det er sant. Det liv vi nu lever er ikke noe ekteskap. Ikke før heller. Aldri. Ikke fra første av. Det første, det kunne blitt et ekteskap. Hvilket første, mener du? Med han.
kan ikke komme bort fra at et frivillig løft er like bindende som en vis. La meg få lov å reise fra deg. Elida! Jo, gi meg lov. Tro meg, det blir så ikke til andre likevel. Ikke efter den måten vi to kom sammen på. Altså ikke vunnet deg gjennom samlivet heller? Åh, om jeg kunne holde av det som jeg så gjerne ville. Så du fortjener det. Men jeg føler det. Det kommer aldri. Skilsmisse altså? Det en fulltlov formelig skilsmisse du vil ha. Det ikke formen jeg bryr meg om. Ikke slike ytre ting. Det jeg vil at vi to skal bli enige om i frivillighet og løse hverandre. La handelen gå om igjen. Nettopp. La handelen gå om igjen. Og siden? Har du tenkt over hvordan livet vil arte seg, både for deg og meg? Det får være det samme. Det jeg ber om jo det viktigste. Gi meg fri. Gi meg min fulle frihet igjen. Det et forferdelig krav du stiller. La meg i det minste få frist til å samle meg til en beslutning. Og unn deg også selv tid til å overveie hva du gjør. Ja, men her jo ingen tid å spille. Jeg må ha min frihet i denne dag. Hvorfor det? Det jo i dag han kommer. Kommer? Han? Hva har den fremmede mannen med dette å gjøre? Jeg vil stå frem for ham. I full frihet. Og hva tenker du så å gjøre? Jeg vil ikke skyte meg inn under at jeg en annen manns hustru. At jeg intet valg har. For da var det jo ingen avgjørelse i det. Du snakker om valg. Valg i denne sak. Ja. Valg må jeg ha. Valg til begge sider. Jeg må kunne la meg reise alene. Eller også følge ham. Forstår du hva du selv sier? Følge ham. Gi hele din skjebne i hans hender. Jeg ga deg hele min skjebne i dine hender. Og det uten videre. La så være. Men han, en vilt fremmed. Et menneske du kjenner så lite til. Men det kjente jeg da enda mindre. Og likevel fulgte jeg med. Den gang visste du i alle fall så noenlunde hva slags liv du gikk til. Men her, hva vet du her? Ingenting. Ikke engang hvem han er, eller hva han er. Det sant. Det nettopp det grufulle. Det derfor jeg synes jeg må inn i det. Hva forstår du da egentlig med det grufulle? Det som skremmer og drar. Mest drar, tror jeg. Du i slekt med havet. Det det grufulle også. Jeg har nok aldri kjent deg helt. Det begynner å gå opp for meg nå. Hvorfor skal du også gi meg fri? Jeg jo ikke den du tok meg for. Nå ser du det selv. Kan vi skilles i forståelse og i frivillighet? Det var kanskje best for oss begge om vi skiltes. Men jeg kan ikke allikevel. Du for meg som det grufulle, det dragende, det det sterkeste i deg. Jeg har rett og plikt til å verge deg. Verge? Hva vil du verge imot? Det ikke vold og makt utenfra som truer meg. Det grufulle ligger dypere. Det grufulle er dragningen i mitt eget sinn. Jeg kan styrke og støtte deg til å stride imot. Ja, hvis jeg nå ville stride imot. Vil du deg ikke det? Det er jo det jeg selv ikke vet. I kveld er allting avgjort. Ja. Avgjørelse for hele livet. Og så i morgen? I morgen.
Kanskje min rette fremtid har forspilt. Din rette? Ja. Et liv i frihet forspilt. For meg. Og kanskje også for ham. Elsker du denne fremmede mannen? Hva vet jeg? Jeg vet bare at for meg han det grufull. Og det hos ham jeg synes jeg hører til. I morgen, da han reist. Da ulykken avvendt. Og da skal jeg være villig til å løse og slippe deg. Vi lar handelen gå om igjen. I morgen. Da det jo for sent. Barna, la oss i det minste skåne dem inntil videre. Ja, nå kan vi tro vi har gått og lagt planer. Vi vil ut på fjorden i kveld. Nei, ikke si noe. Ja, vi to har også gått og lagt planer. I morgen reiser Elida ut igjen til Skjoldviken for en tid. Reiser? Elida vil hjem igjen. Hjem til havet. Reiser du? Reiser du fra oss? Men Hilde, det var med deg. Og det var ingenting. Bare reis du. Far, jeg ser på deg. Du reiser oss ut til Skjoldviken. Nei, visst ikke. Jeg ser kanskje der ut en gang imellom. Og hit inn til oss. Ser jeg også. En gang imellom, ja. Kjære barn, det må så være. Hva er det med Hild? Hva er det som forstyrret? Har du aldri merket hva Hilde dag ut og dag inn har gått og tørstet efter? Tørstet? Like siden du kom i huset. Nei. Et eneste kjærlig ord fra deg. Sidste rejsen. Så kommer han ikke mere. Tak, ja. Snart den søde sommertid forbi. Snart lukker alle sunde, som det hedder i sørgespillet. Det er trist at tænke på. I uger og måneder er vi sommerens glade børn. Det bliver hårdt at forsone sig med den mørke tid. Men kun i begyndelsen. Til mennesket akklimatiserer sig. Jeg som ikke gør det så. Spil op, mine herrer! Du får ikke lov av meg. Valget kan du aldri hindre. Du kan forby meg å reise, ifall jeg velger det. Du kan holde meg tilbake med makt. Men at jeg velger, innerst inn i mitt sinn, velger ham og ikke deg, det kan du ikke hindre. Det er jo ingenting som binder meg. Jeg er rotløs i ditt hus.
barna är jag. Erik, det är sitt. När jag reser så har jag ingen nyckel att ge fram. Ingen besked att lägga efter mig. Så utanför har jag varit från första stunden. Du har själv velat det så? Jag har inte det. Jag har bara låtit allt vara som jag fant det där jag kom. Men nu hävnar sig, för nu är det ingen bindemakt. Ingen hjälp. Jag ser det. Och därför ska du också från i morgon av få din frihet igen. Få leva ditt eget liv. Mitt eget liv. Nej. Det kom ut av spåret den dagen jag gick in på samlivet med dig. Och nu, om en halvtimme kommer han som jag sviktade. Han som jag skulle hållit uppriktlig fast med. Som han har hållit fast med mig. Nu kommer han och ber mig för sista och enaste gång få leva livet om igen. Och leva mitt eget riktiga liv. Det liv jag inte kan ge slipp på. Inte frivillig. Och därför tränger du att din man och din läge också tar makten från dig och handlar på dina vägne. Det stunder där jag syns att det ville vara fred och räddning och tyn till dig. Men jag kan det inte, jag kan det inte. Dra oss skoen litt. Sammen. Jeg tør ikke. Han sa jo at jeg skulle vente på meg. Du har god tid ennå. Kan du begripe hva det er mellom dem i det siste? Har de märkt något? Oh, ja. Har inte de? Och de vill bara inte ut med det. Jag tror det vill vara gott för deras stemor att göra den lilla resan. Bra för alla parter. Flyttar hon ut till Skjoldviken kommer hon aldrig mer hit. I alla fall inte så länge Hilde och jag är i huset. Kjære Bolette, for dem turde det kanskje ikke være så lenge før de får komme ut. De har altså snakket med far. Det har jeg gjort, Jan. Hva sa han? Ja, deres far er jo så sterkt opptatt av andre ting i disse dager. Ja, det var jo det jeg sa. De må nok ikke gjøre regning med noen hjelp fra ham. Så kunne de ha hjertet til å nærme. Det beror helt på holden på dem selv, om de vil komme ut eller ikke. Hva beror på meg? Om de skal få komme ut i verden. Få lære alt det de har lyst til. Når far hverken vil eller kan, så... Kunne de ikke bekvemme dem til å ta imot en håndsrekning av deres gam... av deres fordums lærer? Skulle de være villige til? Å stå dem bi? Ja, det kan de lite på. Slår de til? Få komme ut. Få se verden. Og få lære noe riktig grundig. Alt det kan jo bli virkelighet for dem. Hvis de bare selv vil. Men kan jeg ta imot slikt av et fremmed menneske? Ja, av meg så. Skal jeg da få leve likevel? Jeg begynte å bli redd livet skulle gå ifra meg. Det behøver de ikke å engste dem for. Men, si meg oppriktig, er det noe som binder dem her? Nei,
Ja, far binder meg jo på en måte. Og Hilde også. Men ellers er det ingenting som binder deg? Nei. Nå. Så skal de få reise med meg. Ja, for de har da tillit til meg. Det har jeg. Og de tør trygt betro deres fremtid i mine hender. Kan de tenke dem noe annet? De som har vært min gamle lærer. Min lærer i gamle dager, mener jeg. Nå, de er altså fri. Så spør jeg dem da om de kunne ville knytte dem til meg. For hele livet. Om de vil bli min hustru. Nei. Det er umulig. Aldeles umulig. Overrasket dem sterkt. Noe sånt fra dem kunne de annet enn overraske meg. Nei, de visste jo ikke. Kunne ikke vite at det var for deres skyld jeg har gjort denne reisen. I våres fikk jeg et brev fra deres far. Og det brakte meg til å tro at de hadde bevart deres fordums lærer i litt mer enn vennskapelig erindring. Hvordan kunne far skrive noe sånt? Det var ikke sånn ment. Men jeg levet meg nå inn i den innbildning. Og når man ikke lenger står i de egentlige ungdomsår, da gjør en sånn innbildning et overmåte sterkt inntrykk. Jeg måtte reise til dem, se dem igjen. Si dem at jeg delte de følelser som jeg trodde de gikk her og bar på for meg. Men når de nå vet at det var en feiltagelse? Hjelper ikke. Deres bilde vil alltid stå preget av den stemning feiltagelsen satte meg i. Hva sier de? Kunne de ikke beslutte dem til å bli min hustru? Det er så rent umulig. De som har vært min lærer. Jeg kan ikke tenke meg å stå i noe annet slags forhold til dem. Ja, ja. For jeg ikke synes de kan. Så blir altså forholdet uforandret. Jeg står naturligvis ved mitt tilbud. Jeg skal sørge for at de kommer ut og får lære det de har lyst til, for å se dem om i verden. Deres senere fremtid skal jeg nok også sikre. For i meg vil de alltid ha en trofast, pålitelig venn. Vær viss på det. Å, Gud. Alt dette er jo blitt umulig nå. Efter det de har sagt. Efter det svar jeg har gitt dem. Jeg kan umulig ta imot så meget av dem. Ingen verdens ting kan jeg ta imot. Vil de da heller bli sittende her og la livet gå fra dem? Gi avkall på å få se noe av verden utenfor. Betenk dem vel. Og så, når deres far ikke er mer, kanskje stå hjelpeløs og alene. Eller også måtte gi dem hen til en annen mann. Som de muligens heller ikke kunne føle noen godhet for. Kanskje det ikke var så rent umulig allikevel. Mener de at de kunne være villige til... At de i alle fall vil unne meg gleden å få hjelpe dem som en trofast venn? Det vil nu være alldeles umulig. Nei, ta meg så heller. De vil altså bli min hustru? Ja. Hvis de ennå synes at de bør ta meg. Med synes? Har jeg ennå ikke deres hjerte... Så skal de nok vite å vinne det. Jeg får se meg om. Få leve med i verden. Det har de lovet meg. Det står jeg ved. Og få lov til å lære alt hva jeg har lyst til. Jeg skal selv være deres lærer. Liksom før. Vite seg fri. Og få komme ut. Og sikkert behøve å gå her og engste seg for fremtiden. Vi skal bare se hvor godt og trygt vi to er. Å komme ut av det med hverandre. Ja.
Jeg tror i grunnen at dette her skal kunne gå. Alle mennesker farvis. Alt i to og to sammen. Jeg tør banne på at han går og fri til henne. Men du tar ham ikke, er jeg sikker på. Nei, for hun synes han blitt så gammel å se til. Hun tror at han snart blir skammel på seg. Hun vil ikke ta meg likevel. For det er en annen hun har lovet å gå og tenke på. Bare tenke på? Mens han er borte, ja. Har hun lovet det? Har lovet meg, men de var endelig ikke sier at de vet det. Nei, Gud bevare minnen. Jeg er taus som graven. Når de kommer hjem igjen, vil de... Gifte den med Bolette, da? Nei, jeg tør ikke tenke på slikt. De første årene, og når jeg kommer så vidt, så er hun liksom litt for gammel for meg, synes jeg. Men enda så vil du at hun skal gå her og tenke på dem. Ja, for det er så nyttig for meg som kunstner. Og hun kan jo så lett gjøre det, hun som ikke selger noe livskraft. Tror du at de kan arbeide fortere på kunstverket når Bolette går her og tenker på dem? Vite at en ung, fin og taus kvinne går stille og drømmer om en. Jeg synes det må være så... Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Kanskje... Spennende? Spennende? Ja, noe slikt nå. De er kloke, de. Riktig kloke er de. Når jeg kommer hjem igjen, vil de være omtrent like gammel som deres søster nå. Kanskje de også ser ut som deres søster nå. Og har fått samme sinn som henne. Ville de ønske det? Vet ikke. Jo, kanskje. Men nå i sommer vil jeg helst de skal være lik dem selv. Akkurat slik de er. Liker de meg best sånn? Ja. De som er kunstner. Liker de at jeg alltid går lyst sommerkledd? Ja. Synes du de lyse farvene kler meg? Ja, riktig deilig. Efter min smak. Men si meg, hvordan tror de jeg ville ta meg ut i sort? Ja, sort er jo ikke egentlig som for sommertiden. Resten ville de visst. Har de utmerket ut i sort også. Nettopp de. I sort. Helt opp til halsen. Sorte handsker og et langt sort slør bakover. Kledde de den slik? Vil jeg ønske jeg var maler og skulle male en ung, sørgende enke. Eller en ung, sørgende brud. Ja, det passer de enda bedre til. Men de ville vel ikke kle dem slik. Vet ikke. Men jeg synes det er spennende.
Gå opp til huset, Elida. La meg snakke med ham alene. Er du så reiseferdig? De ser da vel at hun ikke er det. Det er ikke reiseklær jeg spør efter. Ikke fylte kofferter heller. Alt hun behøver på reisen har jeg med ombord. Kahytt har jeg også sørget for. Jeg spør om du er redo til å følge meg i frivillighet. Du ringer det første gang ombord. Du får si ja eller nei. Avgjørelse. For hele livet. Aldri kunne gjøre det om igjen. Aldri. Om en halv time er det for sent. Hvorfor holder de så uryggelig fast ved meg? Føler ikke du som jeg at vi to hører sammen? For det løftet skyld. Løfter binder ingen. Hverken mann eller kvinne. Jeg holder fast ved deg fordi jeg ikke kan annet. Hvorfor kom det ikke før? Elida! Jeg ser det. Og jeg hører det på deg. Det blir meg du velger til slutt. Min hustru har ikke noe valg her. Jeg er satt både til å velge og til å verge for henne. Ja, verge. Hvis de ikke forføyer dem herfra og aldri kommer igjen, vet de da hva de utsetter dem for? Nei. Jeg vil la dem sette fast som en forbryder. Innen de kommer ombord. For jeg vet full beskjed om drapet ute i Skjoldviken. Det var jeg forberedt på. Nei, ikke drep ham. Drep heller meg. Hverken deg eller han. Den er til eget bruk. Jeg vil leve og dø som en fri mann. Du kan holde meg tilbake her. Da har du jo både makt og midler til. Men mitt sinn, mine tanker, alle mine lengsler og begjær, dem kan du ikke binde. De vil hige ut i det ukjente. Det jeg var skapt for. Jeg ser det. Skritt for skritt glir du fra meg. Kravet på det grenseløse og på det uoppnåelige. Det vil drive ditt sinn inn i nattemørket til slutt. Ja. Jeg føler det. Det er som sorte, lydløse vinger over meg. Dit skal det ikke komme. Derfor så lar jeg handelen gå om igjen. Nå kan du velge din vei i full frihet. Mener du det? Av ditt innerste hjerte kan du la det skje? Ja. Fordi jeg elsker deg så høyt. Så nær er jeg kommet. Det har årene og samlivet virket. Og jeg som så lite har sett det. Dine tanker gikk andre veier. Men nå er du løst fra meg og mitt. Nå kan du velge din vei i frihet.
under eget ansvar. I frihet. Och under ansvar. Ansvar också. Nu ringer det för sista gången. Kom så. Aldrig går jag med dem efter detta. Och aldrig reser jag från dig efter detta. Alltså förbi. Ja. Förbi för alla tider. Deres vilja har inte längre någon makt över mig. För mig är det en död man. Som har kommit hem ifrån hav. Som går dit igen. Men jag gruer inte längre för det. Och jag drar sig ihjäl. Farväl. Från nu av är det inte annat än ett överstått skibbrudd i mitt liv. Sinn är som havet. Det har både ebbe och flod. Förstår du att förvandlingen kom? Att den måtte komma? Där jag fick välja i frihet. Och det okänte drar dig inte längre? Jag kunde få se in i det. På gå in i det. Ifall jag själv hade velat. Jag kunde få välja det. Därför kunde jag också ge avkall på det. Jag börjar att förstå dig. Lite efter lite. Din längsel efter havet. Och din dragning mot hamn. Den främre. Har inte varit annat än uttryck för ett våknande frihetskrav i dig. Nu kommer jag till dig i frihet. Frivillig. Och under ansvar. Elina. Nu kan vi to leve helt för varandra. För våra två barn. Dem som jag inte är. Men som jag nog ska vinna. Våre. Tack för de ord. Jag ser så nyförlovet hun och far ser ut. Nu seglar engelsman. Sista reis för i år. Och nu mister vi ju dem också. I morgon flyttar de ut till Skjoldviken. Nej, det blir inte något av.
For nu har vi to bestemt oss om igjen. Far, er det sant? Blir du hos oss allikevel? Ja, kjære Hilde, ifall du vil ha meg. Om jeg vil. Dette var da sannelig en overraskelse. Ja, ser du. Når den en gang er blitt en fastlandsgate, så finner den ikke veien tilbake igjen. Ut til havet. Ikke ut til havlivet heller. Thank you.